Beklager bare en økt, men vi har møte om 20 minutter. Nå som det er sol, så betyr det at det er 20 minutter på å lese den nye boka mi i sola. Venter fortsatt og gleder meg sånn til 2 pluss 2 er lik 5 er ute. Jeg har lest den, og jeg må si, om jeg kan si det selv, så synes jeg den er råbra. Og ikke bekymre nok. Du trenger ikke være superduper fotballgal for å like boka. Den handler om alle slags små, store tanker, små, store, hverdagslige problemer jeg hadde hatt når vi var på deres alder. Så jeg tror det er mer enn nok av andre ting også, og ikke bare fotball. Ellers så vil jeg bare understreke det Ada sa. Samholdet er så utrolig viktig. Og ikke bare for en selv, men for de alle andre rundt også. Sammen så kan man få til mye mer enn om man står alene. Og inkludert, det kan være så enkelt også det, som å bare si hei. Eller, dere kan diskutere en bok sammen. Da har dere fått 2 flue i en smekk. Håper dere som liker fotball, øver på innsidepasninger. Øver litt på jorda rundt og koser opp med det også. Og jeg lover dere, jo mer dere trener, jo bedre kommer dere til å bli. Men, ikke glem å lese bok innimellom da, for det gir ganske mye det også. Kos dere videre. Det var alt fra Göteborg. Håper vi ses en dag.